Jeg vil lese min favorittsalme. Det er salme 121. Herren er din vokter. En sang ved festreisende. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer fra Herren, himmelen og jorden skaper. Han skal ikke la din fot vakle, din vokter skal ikke slumre. Se, han slumrer ikke og sover ikke, Israels vokter. Herren er din vokter, Herren er din skygge ved din høyre hand. Solen skal ikke stikke deg om dagen, heller ikke månen om natta. Herren skal bevare deg fra alt ondt, og han skal bevare din sjel. Herren skal bevare din utgang og din inngang fra nå av og til evig tid. Amen.